blir det aldri helt jul før jeg har sett Tre nøtter til Askepott. Det er i hvert fall min tradisjon på julaften. Jeg tror jeg deler den med veldig mange. Men så er det noen som fortsetter faktisk å se på en ting til. Det kan ikke liksom bli jul før de har hørt en sang som er helt spesiell. Og det er den sangen som vi skal synge nå. Det er en sang som handler om det å følge hjertet sitt. Og jeg føler nesten det er feil av meg å synge den uten å synge det med en liten jente. Og vi har hatt en konkurranse her i Rosendal. Og da har vi spurt om vi kan finne en jente som har lyst til å synge denne sangen. Og det har vært så spennende. Og når vi hørte denne jenta som jeg skal få gi en applaus til snart, så var vi ikke i tvil. Det var en jente som sang så sterkt og med så glede. Så heter hun Ingeborg. Kan du komme opp på scenen? Hun er så fin og bra. Ingeborg Tofte Grønseth, du har vært her litt før i dag, og vi har prøvd å synge sammen. Er du klar? Ja. Og så skal vi synge Sonjas sang til julestjernen sammen.